hovedutvalg for kultur, folkehelse, tannhelse og idrett. Vi har vedtatt at Vestfold og Telemark, vi skal være et frifylke. Og målet vårt er at alle kommunene i Vestfold og Telemark skal bli en friby og ta imot forfulgte forfattere. For det synes vi er utrolig viktig. Og nå mer enn noen gang må vi virkelig hegne om ytringsfriheten for alle i hele verden. Og Skien har vært friby i 14 år. Kan ikke du si bare litt om det, Arne Olav? Ja, det var et vedtak i kommunene som ble gjort om at byen skal være friby. Og det betyr at den får et tilskudd fra, årlig tilskudd fra UD, og så blir det tilsluttet ICON, som er en internasjonal organisasjon, som tar og gir husrom, kan man si, til forfulgte forfattere og kunstnere fra hele verden. Og da har vi tatt imot 6 stykk til nå, her i Skien. Og en av de er jo Nawzat Chamli, som kom fra Irak, fra Mosul, da. Og du er forfatter. Ja. Og det er den siste, sant? Det er den siste. Og det blir gitt ut på arabisk. Det er på arabisk. Kan du si litt om hva det betyr å komme til Skien, eller det å... For meg? Ja. Det er egentlig på grunn av hva som skjedde i Mosul fra 2003 til 2014. Vepens grupper drepte mennesker. Jeg mistet over 50 venner, journalistvenner da, på grunn av hva de sikret. Hva betyr det? Jeg er safe her. Norge sendte meg og familien min. Det betyr for meg ny liv egentlig. I samme tid jeg må tenke på landet mitt også. Fordi jeg leverte ca. 40 millioner mennesker der under diktatoriet og bevegelsesgrupper. Jeg kan ikke nå bare sitte og gjøre ingenting. Og hva ikonen sa, ja, jeg er safe, but I'm not silent.